Ok, en lite entusiastisk historieforteller. Ja. Jeg skal fortelle en historie. Jeg var på vei hjem. Ja. På vei hjem fra fest, eller byen. Da jeg møtte en politimann. Han stoppet ved siden av meg. Og begynte å snakke til meg. Åpenbart fordi jeg hadde en gangster-caps. Lik den her. Faen, dyster. Men dyster, da! Ja. Faen. Fordi jeg hadde en gangster-caps. Så sier han da. Hva gjør du ute så sent? Så svarer jeg da. Jo, du, offiser, jeg studerer på Blindern, og jeg bor på hybel på Sogn studentby. Det må da være lov for oss studenter å nyte et hyggelig lag med noen venner en torsdagskveld i ny og ne. Ja, prøv å være hyggelig da. Og så svarer han. Sier gutten med 5000 tweets. Loka! Se på han da! Fy faen. Han har ikke hale engang, stakkars. Blaff, altså. Ja, ok, 5000 tweets. Faen, ass, dette er egentlig bare sånn notat da. Det kommer til å bli spilt inn bedre. Og så sier da... Og så sier da jeg da. Jeg blir jo målløs. Selvfølgelig. Jeg blir målløs. Jeg har jo ikke ord akkurat i det jeg prøver å presse ut noen ord. Men jeg må jo svare. Fornærmet som jeg var, så sa jeg bare god natt. Da tok jeg hatten min og gikk da. Når jeg hadde kommet 200 meter, så snudde jeg meg. Og der sto den. Styret på meg. Og den politimannen var faren min.